behandlet. Vi går til sak nummer 8. Det er valg av medlemmer og varamedlemmer til styrer, legater og utvalg. Her er det Oslofjorden friluftsråd, hvor det skal velges varamedlemmer, og Olaf Ottersens legat, hvor man skal ha medlemmer inn. Byggeskikkutvalget var endelig besluttet i formannskapet, så det er kun disse to. Og innstillingen fra formannskapet fremkommer på side 47. Her har man valgt å fremme da varamedlemmer, som er de samme som er varamedlemmer for Oslo og Omegns friluftsråd. Oslo Omegns friluftsråd, tror jeg det heter, ja. De samme representantene inn der, Geir Havnlid fra Høyre, Frode Halgundset fra Kristelig Folkeparti og Vera Selnes fra Arbeiderpartiet. Og tilsvarende som medlemmer av Olaf Ottersens legat for eldre innstilles de samme representantene som har blitt oppnevnt i andre legater, Tor Christian Østerby fra Høyre, Vigdis Øksby fra Venstre og Jan Sandahl fra Arbeiderpartiet. Så det er en forsøk på å forenkle og effektivisere litt kanskje fra det politiske. Noen som har bemerkninger til saken? Ingen som går imot at disse velges? Da er det enstemmig.